Hei og velkommen til VAK. Jeg heter Nils Petter, og i dag så skal jeg binde en ganske enkel, men veldig god baitfish. Jeg lager den i forskjellige størrelser, og det etter når på sesongen jeg fisker med den her. Ofte litt større fluer på høsten, så sommer og høst, og mindre varianter på vinter og spesielt våren. Den er veldig anvendelig. Jeg lager den stort sett i fargen tan. Jeg synes den funker veldig godt allround, men du kan også lage den i mange andre typer farger. Men den her funker veldig, veldig godt for min del. Og jeg fisker den litt forskjellig. Den kan fiske spesielt i større variantene med ganske raske inntrekk, og noen ganger kan man kanskje ikke fiske fort nok. Og på de mindre variantene så setter jeg ned tempo. Da går det saktere og også bruker flyteline og lange fortommer. Og gjerne da på vakende fisk, spesielt på vinter og vår. Den vektes ikke for min del, og det er fordi at jeg synes at den svevetiden den kan få med å ikke vekte den, at den kan ligge en litt mer i vannlaget, for å si det sånn. Den liker jeg veldig godt, og det er gjerne da fisken kan ta. Så stort sett så lager jeg en bale på den måten jeg skal vise nå, og det er i forskjellige størrelser, og det er det jeg bruker veldig ofte. Det er kanskje en av noen fluer som jeg kunne brukt i da forskjellige størrelser gjennom hele sesongen. Så jeg vil absolutt anbefale å teste flua. Bruke den, prøve forskjellige typer inntrekk, også rolig, helt rolig og raske inntrekk ut fra temperatur i vannet og hvordan du ser fisken oppfører seg, hvis du kan se fisken. Så det er absolutt en flue som kan anbefales. Materialene som jeg bruker på den flua her, det er egentlig veldig enkelt, og det er litt av det jeg liker med det også, at det er få elementer, enkelt å binde, går raskt og lager mange, og da har man fort fylt opp litt mellom noen økter hvis man har behov for flere fluer. Så det jeg bruker, det er en hvit bindetråd. Det liker jeg best. Du kan selvfølgelig variere fargen på bindetråd i forhold til om du vil ha et farge på hodet, men jeg bruker stort sett alltid hvit bindetråd. Og så bruker jeg Senios Laser Dub, fargen tan. Det er den jeg stort sett alltid går med. Du kan variere, du kan bruke mer rosa farge på vinteren, gå i litt mer mørkere, kanskje oliven og sånn, noe brunfarge. Kan variere litt på det, men stort sett så bruker jeg bare den her. Den har fungert veldig godt for min del. Og så bruker jeg øyer. Det varierer også på om det er 2, 3, 4 eller 5 millimeter ut fra størrelsen på den flua jeg binder. Det ser man jo veldig greit selv, og forholdet det skal være. Så bruker jeg tjukt UV-lim, rett og slett for det er enklere å jobbe med når man skal sette inn øynene. Og kroken jeg bruker, det er veldig ofte en 2487 gull. Det er en ferskvannskrok som selvfølgelig kan ruste, og det er jeg klar over, så jeg prøver å skylle fluene, eller så binder jeg opp så mange at jeg har såpass mange at ikke det er noe problem med rusting over tid. Da får jeg noen fluer gå i stykker, for jeg liker kroken veldig godt med tanke på fargen og også krokingsegenskapen på flua. Og det har bare blitt en ting som jeg liker da, og det er sikkert mange som tenker at bruke en krok i sjøen som kan ruste, det er kjipt, men sånn har det blitt for min del. Da bruker jeg nå en 2487 gullkrok. Liker de veldig godt. De, av en eller annen grunn så
har jeg troa på de i forhold til fargen på flua ellers også, og de har i hvert fall fungert veldig godt. Kroker bra, og det eneste er at de ruster hvis de ikke tas hånd om. Vanlig innfesting av bindetråden. Så går jeg ikke så veldig langt bak, men jeg slutter sånn cirka der. Det er det som blir sånn cirka kroppen på flua. På den størrelsen jeg har valgt her nå. Det neste jeg gjør er å lage ei dubbingløkke. Sånn cirka der, hvor jeg ville ha slutten på kropp. Så går jeg bare fram sånn. Så tar jeg en passe mengde. Det er litt sånn hvor mye som man skal ha. Det kommer an på hvor tjukk kropp du vil ha, hvor fyldig flue du vil ha, eventuelt hvor lettresta flue du vil ha. Det er litt sånn prøve seg fram, men nå skal jeg lage en litt sånn fyldigere, så har jeg cirka en mengde som jeg mener er riktig til det. Så bare legger jeg det litt sånn enkelt inn sånn. Bare dobler sånn forsiktig rundt tråden. Opp til og spinner. Med å gjøre det her sånn, så får du festet dubbingen veldig godt i den dubbingløkka her, og det gjør at du får en litt sterkere flue, og kroppen vil vare litt lenger. Så tar jeg en liten børste. Kan du bruke egentlig det du har av en børste, men jeg vil anbefale å ikke bruke så veldig grov børste, fordi da bare drar du for mange hår ut. Den er veldig fin, den som er på CAF-dubbingnåla, den lille børsten der. Så bare drar jeg ut fibre etter at jeg har spint. Og hvis du slipper opp litt på å gi litt etter her nå, så vil det være litt lettere å dra det ut. Sånn, da har jeg fått ut en passe mengde med fibre. Så tar jeg det over i en, setter på hekkeklemma, så jeg kan tviste det her. Så da prøver jeg underveis nå, når jeg skal legge den her gradvis fremover, og bare ta de løse fiberne som jeg børsta opp, legge de bakover. Så går jeg da sånn fremover, steg eller runde for runde her, og prøver å få så mye fibre som mulig bakover underveis. Og som jeg sa, så er det dette her med at jeg nå har spint det her i en dubbingløkke, som gjør at det her også blir litt sånn ekstra sterkt og tåler ganske mange fisk. Så bare legger jeg inn, eller avslutter den runden der, litt tidlig. Sørger for at det sitter godt. Klipper av overskjøttene. Prøver å få fiberne bakover, og så bare lager jeg, bare fester det inn så det binder det ned og fester det inn, sånn cirka bak dit jeg mener hodet skal starte. Der har vi den. Så avslutter jeg. Det er egentlig, her skal vi ha UV-lim rundt, så her er det ikke noe vits å gjøre noe stort ut av det å feste inn tråden. Du trenger ikke bruke noe lakk eller lim eller noen ting.
Sånn, da har jeg egentlig gjort det meste av bindejobben. Veldig enkelt, som sagt. Så tar jeg børsten, så børster jeg alle håret opp underifra og opp, som jeg gjør nå. Alt børstes opp. Så tar du bare fingrene, legger det bakover. Da vil du ikke få noe som helst problem med at den vil henge seg opp. Det er på grunn av at man har bindt inn fra bakerste del. Den ligger ganske langt bak på kroken. Og børsta alt opp i tillegg, det gjør da at denne flua vil aldri henge seg opp. Det er i hvert fall ikke jeg kan si jeg har opplevd. Dette her fungerer uten å få opphengt bakkropp. Så der har dere fasongen som jeg er ute etter. Når jeg gjør som jeg gjør nå, så vil du liksom se at han får en fin spissfasong bak. Men når du har flue i vannet, så vil den blåse seg opp og få nesten en sånn gjennomsiktig effekt. Sånn. Da skal vi ha på øyer og lage hodet. Og det jeg liker å gjøre, det er jo da at jeg tar på en liten dash med UV-lim på hver side først. Så tar jeg øyet. Legger det pent på der det skal være. Og gjør det samme på andre siden. Det er litt lim bak på de øya her, så du kan godt sette det på en dubbingnål. Hvis det er enklere. Det fungerer ganske godt å gjøre det sånn her. Sånn, da har jeg plassert de. Og da tar jeg UV-lampa og lyser. Da vil de øynene feste seg litt i den lille dashen med UV-lim som allerede er lagt på. Så blir det da neste runde med UV-lim å lage hodet. Og da er jeg opptatt av igjen at dette skal være en holdbar flue. Så da legger jeg UV-lim også utenpå øya og rundt hele, sånn at man liksom låser av rundt hele, og da vil du ikke miste. Da vil ikke de øya her falle av, som man kanskje har opplevd når man har laget baitfish og limt de på. Så vil du da se at det er noen fisk eller noen kast, og så er øya borte. Nå har vi lagt det rundt hele hodet, sånn at da er det låst av, og de øya de forsvinner ikke. Runde med lampa. Fiks ferdig liten, veldig lur baitfish for sjøørret.